Det som er viktig hvis du oppdager noen i vannet, det er jo at du ivaretar din egen sikkerhet, slik at ikke du selv også blir et offer. Når du har fått personen på land, er det viktig at du sjekker bevissthet. Hallo, hører du meg? Hvis personen er bevisstløs, så må du sjekke om han har fri luftvei og puste. Det er viktig å varsle og ringe nødnummeret 113, som går til medisinsk nødtelefon. Da vil ambulanse, lege, luftambulanse og så videre bli sendt ut, samtidig som du får veiledning i videre behandling av pasienten. Ved en eventuell drukning starter vi hjerte-lungeredning med 5 innblåsninger og deretter 30 brystkompresjoner midt på brystkassen med strake armer, vekselvis med 2 innblåsninger, 30 brystkompresjoner. Dersom vi er flere som kommer til stede, så er det viktig at vi bytter på, slik at vi hele tiden har uthvilte personer som komprimerer. Og det er viktig at vi fortsetter til hjelpen kommer. Dersom personen er bevisstløs, men puster normalt, er det viktig at vi overvåker pusten 60 sekunder, og deretter legger personen i sideleie. Vi må også fortsette å overvåke personen og sjekke jevnlig at personen puster, selv om vi har lagt personen i sideleie. Hvis mulig, må vi forsøke å pakke inn personen så godt vi kan med de hjelpemidlene vi har tilgjengelig. Aller helst fjerne vått tøy og få på tørt. Eventuelt pakke inn i noe som er vann- og vindtett for å forhindre videre nedkjøling.